Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og vi er her med oktoberesken av Klubb Creo. Her visste vi litt grann hva som kom til å være i, for vi hadde sett bilder av det på nettet, på nettsida deres, og vi syntes det var utrolig gøy fordi det var Halloween-tema. Jeg har matcha koppen. Drink up, witches! Jeg drikker ikke av en kopp, men den oransje, da. Ja, ja det. Det er litt diverse ting man kan lage, og det synes jeg var litt morsomt denne gangen. For at, som regel så har du jo, ja, sånn som forrige gang da vi lagde disse bestikkdokkene, eller hva vi skal kalle det, så var det jo bestikkdokker alle tre tingene. Ja. Mens denne gangen så har de faktisk litt eksempler på forskjellige ting. Det er en skummel edderkopp her som jeg skal lage, så jeg skal bruke, jeg synes den her er ekkel. Jeg skal bruke de... Synes det er ekle. Vi har også fått med sånn silk clayen. Det her er jo ganske morsomt å jobbe med. I oransje, svart og hvit. Det er vel ingen av oss som skal bruke det i dag. Dette ser ut som noe sånn spindelvev-greier. Vi har en svart tusj. Svart, hvitt og oransje. Og grønt. Papir. Grønt? Hvor er det til grønt? Og gult da. Nei. Jeg tror det bare skinner, altså. Jeg tror bare... Nei, det er brunt, svart, hvitt, oransje har vi fått. Lim, tråd, tre. Du kan lage de figurene her. Og ja, for det er der leire er til. Ja, morsomme Halloween-figurer. Mm. Og så har vi da fått litt stensiler her som man kan bruke, men jeg er ikke sikker til om jeg... Jeg skjønner ikke hvorfor... Hvordan skal man bruke dem hvis man har lagt dem opp på hverandre? Vi må tegne dem over på et annet ark da, sikkert. Ah, ja, sånn sett, ja. Jeg vet ikke om vi trenger noen av dem, for jeg tror jeg skal ta øya til edderkoppen. Tror jeg skal klare for frihånd. Men jeg tror jeg må ha dem til de vingene. Hvor du skal lage flaggemus. Mm. Guro skal lage spøkelsesaktig flaggemus. Hvordan spøkelsesaktig? Jeg vet ikke om jeg synes de hadde trengt spøkelsesaktig. Flaggemus er jo Halloween uansett, men det er greit. Vi har også fått med litt sånn klistermerker og sånn, men det tror jeg ikke vi skal faktisk... bruke, hva er det til da? Sikkert den der... Og ja, på forsiden så er det noen sånn forslag om at du kan bare klippe ut dødningshode og gresskar. Ja. Da må vi jo bare se hva vi trenger da. Jeg trenger svart og hvitt papir, så det skal jeg ta ut. Jeg trenger også svart og hvitt papir. Du trenger vel et helt ark? Jeg tror kanskje jeg trenger to hele ark, ja. Ja, det gjør du. Kanskje vi kan få til å klippe ut rundingen min av det du lager vingen av. Kanskje... Nei. Nei, du trenger ikke så mye. Ja. Nei, Da tar jeg... For øynene kan vi jo lage alle av den. Jeg hentet meg et A4-ark. Eneste jeg synes er litt synd er at alt kommer liksom veldig pakket inn i plastikk. Ja, ok, kanskje man trenger den der... Men den informasjonen kunne vi laget i heftet, eller altså, liksom samlet i stedet for å pakke alt inn, som du sier. Jeg skal dele disse to piperenserne i to, sånn at jeg... Sånn, ja, den røyte jeg jo ikke i det hele tatt. Sånn at jeg har fire... deler, så skal jeg da ha en svart sirkel, og da bruker jeg bare den her til å tegne rundt, eller skal jeg bare klippe? Jeg bruker den til å finne ut sånn cirka hvor stor jeg skal ha den. Jeg må liksom trace rundt det mønstret. Jeg så det ikke gjennom papiret. Men du kan vel bruke sånn matpakkepapir? Ja, det var... Altså, det går jo an å bruke for å lage... For de syns jo litt mer, mener jeg. Hvis du har så små barn at ikke de klarer å gjøre det selv, så tror jeg jeg ville brukt en kveld etter at de har lagt seg, og så bare laget ferdig alle de, sånn at de kan ligge opp i boksen sammen med resten av tingene, liksom da. Slipper man å gjøre det hver gang, når kanskje ungen er litt sånn utålmodig etter å begynne og sånn, så må du lage det mønstret først. Som sagt, han ble ikke helt rund, men jeg har en svart sirkel. Det står også her at du kan bruke leire til å lage øynene, men det tror jeg ikke jeg gjør, jeg tror jeg bruker... papir. Så når jeg har lagd den her nå, så lar vi jo da bare den ligge i boksen, ikke sant? Ja. Jeg delte den hvite papirbiten jeg klippet ut i to, og så la jeg dem oppå hverandre, og så klipper jeg ut øya på den måten. Selv om en edderkopp har vel litt mer enn to øyne, men vi kan ignorere det akkurat nå. Klipp de to piperenserne på midten. Har gjort det. Vinn de fire delene sammen på midten. Det kommer jo til å være ferdig lenge før meg, Pia. Vinn de sammen på midten, ok. Så må jeg bare da spre dem litt utover sånn at beina kommer litt fra hverandre, men det kan jeg vel også egentlig justere på etterpå, føler jeg. Sånn, da har vi enten en bowtie, eller så har vi edderkoppbein da. Ok. Og jeg er mer komfortabel med bowtie enn edderkoppbeina.
Men det er Halloween, jeg skal prøve å ignorere det. Jeg har jo også da klippet ut alt sammen, så nå må jeg bare ha limstiften. Og så limer jeg de hvite prikkene på den store eneste. Jeg merker jeg er litt skeptisk til, er om den limstiften her holder til å lime kroppen på beina. Har jeg kroppen med øynene, jeg skal bruke den svarte tusjen til å bare lage små prikker som blir pupillene. Ja, nei, men da var jeg ferdig med formen min. Altså, søt! Hvis man kan si det om edderkopper. Men jeg må klippe sånn da, ellers så passer det ikke. Mm. Men jeg kan klippe så langt ned jeg kommer, så har vi det papiret til en annen gang. De var også ganske morsomme, de Halloween-figurene som du skal lage med leira. Men og klippene. Det er også på baksiden av heftet et sånt Happy Halloween-glander. Som var litt kult, og det er der du skal bruke den bomullen, eller hva jeg skal kalle det der. Så hvis man skal ha Halloween-fest, så hadde jo det vært kult. Så den gangen her så fikk vi faktisk ganske bra med forslag, for du har jo også det på forsiden med de figurene du bare kan klippe ut. Kanskje det er best å bare ta lim på pappbiten, i stedet for på beina. Mm. Så jeg bare tar lim på tvers av hele greia. Jo mer, jo bedre, er det ikke det den sier. Og så trekk. Jeg den nedpå. Han ble jo litt søt da. Og så bøyer jeg bare litt på tuppen av piperenserne, for da står du med litt sånn opp. Og så se på edderkoppen min. Fortsatt så kan det gå som en bowtie. Hvis ikke du er sånn kjempeglad i å kle deg til Halloween, lag en sånn edderkopp bowtie, og så kan det liksom være kostymet ditt. Da må du ha en sånn jettelek. Hvor lang tid skal Guru bruke på dette? Skal jeg klippe ut øynene til flaggemusa di? Ja takk. Ja, det har jeg satt veldig pris på. Vi samarbeider om det siste her. Sånn, da må vi legge den her så vi har den. Jeg bruker samme metoden når jeg skal klippe øya til Guru. Som jeg gjorde i sted, jeg bare legger dem opp på hverandre og så eyeball it. Pun intended. Jeg har flaggemusvinger. Veldig sånn Batman-følelse. Batman. Ja, for den skal jo være ganske stor i forhold. Så jeg tenker at jeg blir klippet så mye. Mm. Med unntak av saksa da, og papiret som du kan lage de stensilene på, så får man jo med det man trenger. Man får med tusjen, man får med limet. Hvis man tenker litt sånn ut fra ståsted fra barna, så er det jo kjipt å få den her hjemme i posten, og så er det masse greier du må vente med. Altså du kan sette deg ned og begynne å lage med en gang. Du trenger kanskje ikke sånn, nei, vi har ikke det og det, ikke sant? Mm. Lime bare, på øya. I hvert fall den flaggmusa da. Hvis du har lyst til å spare litt på det svarte arket, så kan man ta vare på tomme dorull pappringene, og så male de svarte, og så klippe ut vinger av pappen. Eller man kan ta tørkerull og så bare klippe den i to, eller lage en veldig høy flaggmus. Så bare lime den sammen. Ja, rull den rundt. Holder jeg her i 2 sekunder. Pia kan holde deg i 2 sekunder, faktisk. Ja, Pia. Og så klipper jeg de her i to. Jeg tror den skal liksom brettes sånn, ikke sant? I halvt. Den bare brette en liten del av den. Mm. Nå begynner det å bli så lite at mine pølsefingre ikke henger med, vet du. Ja, se her. Tegn av maler du skal bruke på et annet stykke papir, enten på et stykke matpapir. Det er det det heter, ikke matpakkepapir. Eller så kan du holde et vanlig hvitt papir over malen mot et vindu. Det er alltid så morsomt når vi føler oss skikkelig lure. Japp. Og så står det der hele tiden. Vi bare leser ikke all informasjonen først. Nei. Det gjør vi da aldri. Lese heftet først, det hadde vært teit. Nå bare tar jeg lim på kanten. Hva er det? Er det enda en ting vi ikke... Les gjerne hele folderen først. Vi er ikke lagd for å følge instructions, Pia. Nope. Du setter på den da. Jeg? Ja, så tar jeg lim på den andre. Jeg er da en revva person til å gjøre det her, Gro. Why? Jo, for at det skal bli likt. Ja, men det gjør jo ikke noe om det blir likt. Det er mer at jeg sliter hvis ikke det blir det. Den her også blir fin, altså, Gro. Så sett på den. Men hvorfor har jeg plutselig sittet og lager greia av de, ja? Jo, fordi at teamwork makes the dream work. Jo. Thank you. Da har vi lagd hver vår Halloween-pynt. Jeg føler at denne kunne man jo tatt en tråd i og så hengt i vinduet eller noe. Skal vi se om det står det noe sted? Nei, faktisk ikke. Vi har klart å komme på noe selv. Og så gjør du sånn, så ser det ut som man flyr. Oi, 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 oi. Så ja, jeg synes edderkoppen min ble søt, ja altså. Er vi for gamle til at dette skal være så gøy som det er, Pia? I don't know, I don't care. Man blir aldri for... Man skal beholde på barnsligheten sin. Ja da.
Den diskusjonen har vi hatt tidligere denne måneden her. Dette var jo en av de, hva skal vi kalle det, enklere boksene vi har fått. Det tok ikke så lang tid å lage hver ting. Nei. Noe som jeg også setter pris på, for det er ikke alltid du har to timer og sitter og, for å lage ting. Det er også litt morsomt at det er litt sånn tema på det, at oktober så blir det Halloween. Det gjør at jeg blir veldig spent på den som kommer i desember. Ja, vi gleder oss allerede. Det kan være juletema. Vi linker nettsiden deres i infoboksen under. Tusen, tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!